Arduino består av maskinvare og programvare. Arduino er open source, både når det gjelder programvaren og når det gjelder maskinvaren. Det vi ser her, det er kretskortet til Arduino, altså en del av maskinvaren. Hjernen til Arduino er mikrokontrolleren, som er den brikken som er på toppen her oppe. Det som skiller mikrokontroller fra en prosessor, sånn som du har en datamaskin, er det at mikrokontrolleren, der programmerer du inn et program, og så kan den bare kjøre det ene programmet. Skal du ha et nytt program, så må du overskrive, altså slette det gamle programmet for å legge til et nytt program. Så dette er den vi skal bruke når vi driver på med Arduino-prosjektet vårt. Vi har en USB-tilkobling. Den kobler vi til datamaskinen, sånn at vi kan overføre data til mikrokontrolleren fra datamaskinen, altså det programmet vi lager. Men vi kan også få data fra Arduino til datamaskinen gjennom USB-tilkobling. Så har vi en strømtilkobling som vi kan koble til ekstern strøm. Så lenge den er koblet til med USB, så trenger den ikke å være koblet til med ekstern strøm. Så har man mulighet til å kjøre begge deler. Men ofte så vil du kanskje ha mikrokontrolleren mobil, altså sånn at du tar den med uten å være koblet til datamaskinen. Og da kan det være greit å koble til for eksempel et batteri eller direkte til strømnettet. I tillegg så har vi da på denne siden her, så har vi da en reset-knapp. Når vi trykker den reset-knappen, så nullstiller vi Arduinoen. Altså vi stopper Arduinoen, sletter alle pågående jobber, og så starter vi det programmet som vi har installert sist på Arduinoen på nytt igjen. I tillegg så er det da tre LCD-er, altså ledder, altså da, lyspære på en måte, på Arduino. Vi har en her, den er koblet til port 13, som vi skal snakke om senere. Og så har vi to her, som viser blant annet når vi overfører data tidligere fra Arduino. På hver av sidene så har vi en serie med tilkoblingsporter. Og hvis vi starter på den siden her, så har vi da altså 14 digitale tilkoblingsporter. De er fra 0 til 13, og de kan vi bruke for å slå av eller på forskjellige enheter, eller for å sjekke om de enhetene er av eller påslått. I tillegg så har vi en port her som heter GND, som står for ground, altså jording, eller minuspon om man vil. Altså dette er minusen når det gjelder tilkoblingsstrøm. Og så har vi noen porter her på toppen, og de skal vi ikke bruke i dette prosjektet her, så de går vi ikke gjennom da. På andre siden så har vi en 3,3 volt og en 5 volt port. Disse gir henholdsvis 3,3 og 5 volt hele tiden. De vil alltid gi strøm, sånn at hvis vi for eksempel kobler til en LED på de, så vil den alltid kunne lyse. Dette er da pluss, hvis vi tenker at GND er minus, eller jording. Og her har vi også to GND, altså to jordingsporter. Så hvis jeg nå kobler til en LCD, en lyspære her, mellom 3,3 og GND, så vil den lyse konstant. I tillegg så har vi da altså seks analoge porter. De kan vi bruke til å lese inn data, eller sende ut data. Og de går da analogt, altså de kan justere spenning opp eller ned.